Hei og velkommen tilbake igjen til en ny video på denne kanal. Nå har vi blitt enige om at vi skal prøve å få til ukentlige vlogger. I dag skal jeg prøve, for det første, jeg må rydde boden. I tilfelle jeg noen gang skulle solgt huset, så er det mye her jeg kan kvitte meg med å selge først. Og uansett om jeg noen gang har solgt huset, så kan jeg kvitte meg med det her. Uansett, for det er mye drit her, mye søppel. Men det jeg skal gjøre først, jeg har en elsykkel som jeg har lyst til å ta med når jeg skal på biltur. Men det er en sånn typisk feil med de syklene der, at magneten, som gjør at den magneten som sitter ved pedalene, limet på den blir ødelagt, så magneten funker ikke lenger. Og det vil si at når magneten ikke er der, så funker heller ikke elmotoren. Så det er det jeg skal prøve å se på først, se om vi kan gå an å fikse den magneten, så det går an å bruke den elsykkelen, for det er ganske genialt å ha den på biltur. Ok, det som er at magneten sitter på innsiden av den her. Så vi må skru av det her først, og se hvor den magneten er den. Og så må vi se om vi har noe bra lim som vi kan bruke til å live den på igjen. Vel, nå har jeg demontert det lille jeg kan gjøre, men det ser ut som at jeg må ha en krankarmavdrager. Så vi måtte biltema, og det koster 70 kroner. Prøve å få tak i det, se om det funker. Typisk at man må ha sånn dusteverktøy for å klare å få det til. For nå skal vel den skrus inn på der. Og så kan man da skru på den igjen, for da presser den imot innsiden av kranken, og så drar den der alt ut i tillegg. Tror jeg. Yeah! Det er digg når man klarer å kjøpe riktig utstyr, ass. Nå tror jeg bare det er den der. Den må skrus av, det lokket må tas av, og så er det magneter på innsiden, tror jeg. Forhåpentligvis at det er så lett. We'll try. Aha, nå skjønner jeg hvorfor. Den her skal limes fast på kranken der, sånn at når den går rundt så kan den her følge med. Og så står jo da den her på utsiden, og den står jo stille. Så da går den her rundt. Men det var det som var problemet nå, siden den ikke har vært limt fast, så har den stått stille. Sånn som nå, mens den går rundt så står den stille, men den skal følge med rundt. Så vi får prøve å lime litt. Jeg har ikke noe lim, jeg vet ikke hva slags lim de bruker, men jeg har noe solid lim her. Sånn. Nå følger jo den med rundt. Det er det som er meningen. Sånn. Så nå er den limt, og da er det denne dritten her på igjen, og så skal da den det her er magnet. Det er jo magnet som er limt fast igjen, og så er det her en magnet. Så skal den skrus på igjen nå, og så skal magneten igjen festes på den. Så den her står stille, men den beveger seg. Bare sats på at det her limet her funker da. Så nå skal du den i bunn og grunn, når jeg snurrer på pedalene, så skal jo motoren begynne å kjøre, hvis jeg har gjort alt riktig. Og det gjør den. Så da, til dere andre som har Moma-sykler, så er det veldig lett å fikse det selv. Ok, nå har limet stått og tørka på sykkelen i et par timer, så vi får teste og se om det funker. Ta sykkelen ut og prøve å sykle. Det er i hvert fall ute. Motoren funker, enn så lenge. Det er et godt tegn. Nå vet jeg i hvert fall hva som er galt, da, hvis det går galt igjen. Så nå vet jeg hva jeg kan fikse også. Hvis ikke det limet er bra nok, så får vi prøve med et bedre lim. Og det er et godt tegn.
Ok, siden nå er litt usikkert på meg i det hele tatt bare skal selge hele huset og gå 100% inn, så er det et par småting som jeg har lyst til å fikse og gjøre ferdig. Det er da det første. Eller topprekka på rekkverket. Det er det første ut i hvert fall. Og så er det en god del inne, eller et par småting inne som må fikses også før jeg eventuelt rydder hele huset, selger unna litt ting, tar en takst og eventuelt legger det ut for salg. Så i dag så er det rekkverk som vi skal kjøre på med. Så jeg gikk tom for materialer ute, og det begynte å duske igjen litt, så da går jeg inn igjen. Her i gangen så har jeg et par ting som mangler. Der pleier det å være en dør inn til nåværende leilighet. Så her må jeg ha 2 lag med gips, for gips lydisolerer. Jeg har allerede lagt ett lag der, så jeg mangler å fjerne en panelbit der sånn, og legge dobbeltlag oppå der. Så må jeg sparkle og male det. Samme her, male den delen. Her var det jo bare åpen trapp før. Der var det en dør når jeg kjøpte huset, og så var gangen flyttet lenger inn. Jeg flyttet veggen nærmere til den planen jeg hadde den gang. Men den planen har jeg ikke nå lenger. Jeg skal gipse ferdig her, inn imot den veggen der. Samme der, inn imot den veggen der. Og det her er da kjellerstua. Så eller tiltenkt, min plan var at det skulle være kjellerstue. Nå har det vel vært et roterom i en god stund nå. Planen nå, det er da å flytte den veggen tilbake igjen til der den har vært. Sette inn en ny dør fra utsida. Sette opp en lettvegg her sånn, mellom de 2 gulva, sånn som det var tidligere. Da blir det et soverom, og her inne blir et soverom. Da står det akkurat som det var når jeg kjøpte huset. Alt der gjør jeg nå. I tilfelle jeg ender opp med å selge, så er det sånne småting som egentlig ikke koster noe særlig. Da er det i hvert fall gjort. Så er det å få rydde ut av det her, satt opp den veggen, satt inn en dør, og lagd 2 rom igjen. Sånn er det planen. Først, fjerne panelen. Gipse 2 lag. Flytter den veggen tilbake igjen, fjerne den med gipsplata, sette inn en dør, sparkle og male. Jeg har noen plater med gips her. Der. Så da må det ryddes.
Det er mye å rydde på! Oh baby, I'm sorry I was lying. Det er alltid like spennende. Og nå kan det være noen tenker, men Vegard, den plata er jo dritstøk, og du skrudde den så vidt. Det er sant. Jeg brukte den styggeste plata jeg hadde, for at det er det innerste laget. Jeg skrudde den ikke supergodt, for at jeg skal allikevel på med et lag til oppå der, som jeg skal skru godt. Og som også ser penere ut. For nå skal jeg forlenge den, forlenge den veggen som går her. Den der. Så blir det et nytt lag oppe her igjen med gips. Så alt det her stygge her, det forsvinner. Og så blir den skrudd mye bedre. Derfor. Jeg rydda jo akkurat kjellerstua, så la jeg alt søppelet der. Nå må jeg flytte igjen. For nå er det der jeg skal jobbe. Hvor skal jeg legge det, tro? Sånn. Så nå skal jeg ha den veggen skal åpnes igjen, og så kan den flyttes bort til dit. Så den veggen der går bort til dit. Den firkanten der blir en ny vegg, så blir det en dør inn der, inn til dit. Så blir det en vegg opp her. Så blir det et eget rom, og det her blir et eget rom. Så nå må jeg hente materialene inn. Jeg tror kanskje det lettest er å ta det inn gjennom det vinduet der. Da må vi jo komme oss over dit også, da. Faen da. Inn med deg. Det var nesten dere var i fare. En ting jeg alltid glemmer, det er å spise. Nå har ikke jeg spist siden klokka var 9. Nå er klokka 4:30. Jeg tror kanskje jeg skal lage meg noe mat før jeg fortsetter. Jeg tror ikke det var det lureste å spise hele pizzaen nå. For da må jeg rulle ned trappa og rulle rundt når jeg skal pusse opp. Men det var godt. Sånn, let's go. Let's go, yo! Havnestue. Hei, Kjeller. Her er vi, ja. Er det her jeg skal jobbe?
bli. Min, ja. Hei, hei, nei. Hei, hei. Nå er jo planen å sette inn en dør her. Her kommer det en vegg, og så blir det en dør inn der. Og jeg har kjøpt en 70-dør, for det er den andre døra der borte også. 70-dør. Og det er bare døra som er 70, men med karmen så blir det rundt 80 åpning. Så vi må lage åpninger på 82 cirka da. 82 ganger 212 i høyden. Så har man litt plass til å justere karmen på når man setter inn døra. Sånn. Da er den klar til å sette inn en dør der. Men jeg venter med å sette den inn, for jeg har litt søppel som jeg må kaste ut. Så setter jeg opp den veggen der i mellomtida. I hvert fall stenderne rundt. Og så kan jeg kanskje vente med de stenderne i midten. Så det er god plass til å kaste ting her. Start med det. Så etter jeg har gjort det, så kan jeg gå bort til den veggen og sparkle den. Det er klart at nå som vi har kommet til sparklinga, så skal jeg ikke lære noen ting, for det kan jeg ikke selv. Og det finnes veldig mange besserwissere og malere der ute som sikkert har det kjempegøy med videoen her. Men enkelt forklart, litt sparkel i skøyten, på med papirremsa, den, og så et tynt lag med sparkel oppå igjen. Og så sparker jeg alle små skruer. Siden jeg ikke er noe proff på det her, men jeg blir sånn halvveis fornøyd med resultatet, så kjører vi bare en timelapse på det her. Så skal ikke jeg prøve å lære noen om noen ting som jeg ikke kan. Da er det sparkla. Nå må det stå og tørke en god stund. Rommet der inne må jeg da få tak i en henger, og så kaste søpla. Og planen her nå er jo også å pusse opp for å så ta en takst, og så eventuelt selge huset, for å da leve min drøm på veien, i en campervan. Så del gjerne den her, følg gjerne, gjør så mye dere kan for at jeg skal få mest mulig synlighet. Så hjelper dere meg ekstremt mye. Jeg tenker vi avslutter denne episoden her nå, og så kommer vi tilbake igjen når jeg skal sparkle og pusse på nytt, og når jeg fortsetter med veggen der borte etter jeg har fått kastet søppel. Takk for at dere har sett på. Lik, følg, kommenter, alt mulig. Takk skal dere ha. Vi snakkes neste gang.